Velkommen til Bokprat. Dagens gjest er kjent som blant annet frontfigur i Løgnaslaget, som klovn, som skraphandler, som tryllekunstner. Men Per Inge Torkelsen, det er et faktum at du har solgt over 100 000 bøker. Ja, ikke det fint? Og det er det ikke mange rogalendinger som har gjort. Nei, det er ikke det. Så jeg skal ikke klage på det, jeg er fornøyd med det. På to forlag, Rokon forlag, som er et lokalt forlag, og Det Norske Samlaget. Ja. Størst opplag hadde du for noen år siden med Den Store Stygge Idrettsboka. Ja, og det tror jeg ikke jeg får igjen. Den solgte jo over 30 000. Så det tror jeg ikke jeg opplever en gang til. Men da ble jo masse rabalder om den, og det medførte stort salg. Og pluss at det er jo et emnetema som veldig mange er interessert i. Og du hadde en glimrende PA-agent på den boka. Det hadde jeg også. Spydkasterinne. Og jeg følte meg som spydfanger i lange perioder. Men det hjalp nok også på salget, for å si det sånn. Jeg tror nok det. Pluss at det var mange ting som hjalp på salget der. Folk ble jo veldig sinte. Og så var det veldig mange også som syntes det var jammen på tide at noe begynte å skje ut i idretten. Så jeg startet jo en bevegelse og folkebevegelse mot idrett. Så kjapt fikk 1000 medlemmer. Så la vi ned det noen år senere og delte ut pengene til musikkorps og sånt. Og det er jo også en fornøyelse å gjøre. Fire år etterpå, Per Inge, er du en idrettshater? Å ja. Du har muligheten nå til å si at... At jeg trimmer voldsomt og liker Statsbrand. Nei, jeg synes idrett er noe. Jeg blir mer og mer kvalmen snart bare hører ord i idrett. Altså, spesielt når du ser på alle pengene som går til det. At folk er så fokuserte på enten det snakker om å slå hverandre i ansiktet, eller hoppe 2 meter i luften, eller... Så på en måte er det for dummende og trist. Og så synes jeg selvfølgelig det er tragisk at over 50% av kulturmidlene går til noe sånt. Altså, tenk deg å ta 5 milliarder fra idretten og drysse rundt på speider, på kristne organisasjoner, på folk som er på frimerker, på amatørteater, på sangkor, på musikkorps. Musikkorps har ikke råd til dirigenter engang. Du fikk veldig sterke reaksjoner på den boken. Ja. Nå er du aktuell med en bok som har fått titelen Den Store Norske Begravelsesboka. Mm. Det er jo et kontroversielt emne. Venter du de samme reaksjonene på denne boka? Legger du opp til å få sterke reaksjoner på denne boka? Nei, jeg legger ikke opp til det, men regner med å få det. Det er et veldig ømfintlig tema. Det er det. Spesielt virker det som at en del eldre mennesker sier uff og fy, og er dette noe å skrive om? Det er før de har bladd i boka, for å si det sånt. For det skal ikke være en vemmelig bok på noe vis. Det skal handle om humor i krisesituasjoner. Og jeg tror det er veldig viktig å beholde humør og optimismen, og i den sammenhengen. Så selv om dette er i utgangspunktet en vitsabok, så har du behandlet emnet seriøst? Det tror jeg. Jeg har lest en haug med bøker og forberedt meg godt, og jeg har gått litt historisk til verks og sett på hvordan vi har behandlet alvorlig syke tidligere, og hva vi gjør nå. Synes jo det er tragisk at du plasserer de eldre nå på hjem, helst så langt vekk at du ikke skal kunne besøke dem engang. Og det vanlige nå er at du får en telefon fra et sykehjem om at nå er din far død. Du skal ikke mange år tilbake i tiden før det var helt vanlig at de som døde hadde de nærmest rundt seg. Det sier mest ikke. Tror du at denne boka vil skape en debatt om disse ting, om det og det å være redde for å dø? Jeg håper det, for å si det sånt. Jeg prøver jo å velge humor litt fordi humor er viktig, og fordi at jeg håper da gjerne kunne få litt flere lesere skrive litt morsomt. Og blir det en debatt i tillegg? Så er det flott. Dette var en bok som jeg nesten ikke hadde lyst til å skrive. Jeg har aldri følt det så nærme et kall før. Denne boken må jeg få ut. Jeg har mistet både far og mor selv, og opplevd en del sterke ting der. Jeg tenkte, denne boken må jeg skrive, uansett, liksom. Og så skrev jeg det. Apropos det å miste far og mor, hva hjem kommer Per Inge Torkelsen ifra, som har en så mangslungen bakgrunn? Kommer fra et veldig trygt og godt hjem. Mor mi var, liksom, bare snille. Mor mi var den som stilte opp alle veier, jobbte, hadde fulltidsjobb, i tillegg til å være husmor. Og var på en måte bare greie. Jeg tror aldri jeg har hørt mor mi si et stygt ord om noen andre mennesker. Jeg tror ikke det. Faren var da skraphandler, pluss at han i 15 år var Jehovas vittne. Som hadde jo en del artige debatter når jeg var i puberteten. Og jeg var med, jeg går på møter i rikets sal og sånt, men fant ut at det var ikke så mye for meg. Var du med og bankte på dører? Nei, det var jeg ikke. Men etter far min, så, når han døde, så fant jeg hundrevis av eksemplarer av Vakthårn og Våknopp og bøker fra Jehovas vittner. Og jeg har lest massevis av det der.
Og jeg har sett 4000 tegninger, tror jeg, hvordan det er i himmelen. Og der ser det ikke festlikt ut. Så jeg håper Jehovas vittner tar feil, for å si det sånt. Den himmelen som de tegner og forteller om, den vil jeg ikke havne i. Hvis vi... Nå har vi vært litt i barndommen. Hvis vi går litt fremover. I 1968 ble det gjort et sensasjonelt arkeologisk funn i Stavanger. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var Stavanger museum vel som stod for den svære utgravingen midt i sentrum, der som togterrassen er nå. Det var sommeren 68, husker jeg. Og så hadde jeg fått av far min noen kinesiske mynter som han hadde fått av en sjømann eller noe. Det var steingamle mynter, men det var ikke noe videre verdt. Men det var mynter som var godt over 1000 år gamle, mange av de. Og så var det ikke mitt forslag, det var en kamerat av meg som foreslo at vi skulle ta noen de myntene og plassere der så de gravde. Hoppet vi over disse sperringene lørdags ettermiddag. Så gikk vi rundt og snakket som om vi var arkeologer. Så plasserte vi 5 mynter der som vi holdt på grava. Så tenkte vi at det gjerne blir et lite oppslag i Aftenbladet etter. Det er litt løy dette her. Fortalte vi til far med noe hva jeg hadde gjort, han syntes det var løy bare. Så ropte far med meg inn 2-3 uker senere og sa, nå kommer jeg inn på her, så han myntene dine i fjernsynet. Så var dagsforbindet altså kvart der for lenge. Det var helt vanvittigt. Grunnen var et sensasjonelt myntfunn i Stavanger. De hadde fått en ekspert sendt over med privatfly fra Oslo for å tidfeste myntene. Eldste var fra år 793, tror jeg, eller noe sånt. Godt over 1000 år gammel. Og disse myntene beviste da at Norge hadde kontakt med kineserne mange hundre år tidligere enn det de før hadde antatt. Og rent med myntene var kommet via de russiske elvene og Østersjøen og sånt. Og Stavanger museum sendte ut telegram til alle universiteter i hele verden om dette munnfunnet, hvor Stavanger var plassert på kart nå i verden. Og så gikk det så langt i løpet av en dag eller to at under planlegging nye ark i historiebøkene i norske grunnskolen, altså noen ark der ungene skulle slikke på baksiden og lima inn med de nye opplysningene og sånt. Og så ringte da farvel til far til William, min kamerat av meg. Så ringte Stavanger Aftenblad og sa at det var tull. Og da kom noen journalister og tog bilder av meg og myntene mine, hendene og sånt. Og så var det dementi i fjernsyn og den slags. Hvordan reagerte de, disse lærde da, som hadde nærmest begynt å skrive om historien? De syntes det var pinlig, for å si det sånt. Og de sa jo at det var utrolig flaks der man hadde plassert myntene. Og det var ikke rart at de ble lurt, for myntene lå i det rette sedimentære laget, eller hva det hette, et eller annet. Men det var jo pinlig dessverre for Stavanger museum, så sånn sett var det litt bittelitt flaut, og det var veldig vanskelig for arkeologene å ligge der og grave etterpå. Folk heg jo på bruskorker og femøringer til de, sånn til det mynt du kan finne her og sånt. Så det ble veldig mye mobbing av de som jobbte der, og det var ikke meningen. Men jeg synes jo det er et godt bilde på hvor lite som skal til før du kan trekke store konklusjoner, egentlig. Her prøvde du jo bevisst å lure folk. Ja. Men på slutten av 70-tallet truer du med å hoppe fra taget på Hotel Viking, nærmere 32 meter nede i et badekar. Var det også et bevisst forsøk på å lure folk, eller hadde du tenkt å hoppe? Ja, jeg husker far min. Jeg tror ikke han hadde psykiske problemer da, men far min var litt stresset og alt det galna fant ut, fant på. Så det ringte en journalist fra Dagblad til far min kvelden før jeg skulle hoppe. Og så sier han, vet du hva sønnen din skal hoppa fra et hotell i Oslo rett ned i bagdra. Ja, det gjør han helt sikkert, sier han. Så jeg tror han trodde at jeg skulle hoppa og drepe meg, jeg vet ikke. Nei, det var jo i forbindelse med tryllekunstnermesterskap. Og så handlet det litt om for min del, hvis jeg hadde sagt at jeg skulle hoppa 3 meter ned og lange i badekar, så hadde jeg ikke fortrodd det. Men hvis du går til det ekstreme og sier, nå skal jeg hoppa fra den høyeste bygningen i Oslo og lange i badekar. Altså, hvis du overdriver løgnene massevis, så tror folk det. Tore Torell var ikke spesielt blid på deg den gangen. Nei, han reiste rundt med en sånn Arne Berg som stuntmannsjobb, og han mente at dette var en parodi og en hån mot stuntmannindustrien og den slags og sånt. Ja. Men det ble jo rabalder, det er jo for så vidt, og 6-7000 mennesker i Oslo, og de korka jo til hele Karl Johan. Trafikken stoppte, og jeg ble arrestert på toppen og fraktet til Møllerbergen 19. Jeg måtte snakke med Arne Huset med 2 uer, og fikk beskjed om at jeg var nødt til å søke om å være selvmord. Søkte jeg, så fikk jeg avslag. Og så reiste jeg ned igjen, for det var jo journalister fra hele Skandinavia. Finner og svensker og dansker, sykt med journalister. Så hadde jeg presskonferens i 13. etasje på hotellet. Og da var jeg happy for at det på en måte hadde gått fint, og at jeg ikke hadde fått lov å hoppe. Så jeg sa til folk at de kunne spise og drikke det de ville. Og det gjorde jeg også, spiste og drakk. Og så kom jeg da til slutt hovmesteren med regningen til meg. Og så hadde jeg ikke 5 øre på, men det var helt steinblakk, ikke penger. Og det var en regning på 3000 kroner, sikkert, tror jeg. Og så sier jeg, bare stil på diplomis, sier jeg. Ja, det var fint, sier jeg.
Og dette var vel i 6-77. Hun har ikke hørt en pift fra diplomet siden. Så jeg regner med at de har betalt en 3000 kroner. Det er jo på meg. Nå har vi hørt Per Inge fortelle litt om klovnen, men i rettferdighetens navn så er politikeren i Per Inge Torkelsen sterkt fremtredende allerede fra unge år. Og det er en episode i Stavanger, når den sterkt pro-amerikanske Vietnamfilmen Green Berets ble vist på begynnelsen av 70-tallet. Der var der det vi nærmest kan kalle for opptøyer, og der var du med, Per Inge. Det var med, det var første gang jeg var i fengsel. Jeg har ikke vært så mange ganger i fengsel, men da har jeg i fengsel. Jo, vi var en gjeng med kanskje politisk radikale ungdommer, det bør vi vel kunne si, som syns at amerikanske propagandaen var kommet for langt. Altså, dette var en såkalt underholdningsfilm med John Wayne, som fremstilte amerikanerne som reddende engler, som kom dryssende ned i fallskjermen over Vietnam og redda Vietnam fra den kommunistiske faren. Og alle vietnamesere var altså voldtektsforbryter og selvfølgelig kopparete som skurker vanligvis er, og det var et sånt svart-hvitt bilde. Så en del av oss syntes var for galt at dette bare skulle spyes ut som en ren underholdningsfilm, for det var politisk propaganda deluxe. Og da var vi 40-50 stykker vel, som stilte opp i Folketeatret, som var kinoen da, og begynte å brøle og hyle mens filmen gikk, og gikk opp på scenen med noen transparenter og sånt, og forlangte at denne filmen skulle stoppes og fjernes. Og da kom politiet og arresterte oss, hei oss i fullarresten. Satt med dere 3-4-5 timer. Og dette var begynnelsen av 70-tallet. Yes. Og i 1972 hadde vi den første store EU-avstemningen i Norge. Ja. Og da var du sterkt delaktig på nei-siden, og selv om du vel egentlig var litt for unge til å stemme? Ja, det var det som var så trist for så vidt. Jeg var halvt år for unge til å stemme. Men jeg jobbet omtrent 24 timer i døgnet i siste perioden der. Og jeg husker de siste dagene var veldig pessimistiske, om jeg var sikker på det skulle bli ja. Og jeg hadde Egenes bydel som mitt område. Jeg skulle prøve å frelse de på Egenes fordi det stemmer nei. Og det var ikke mye vits i når det kom en gypling med langt hår i pøsregn ofte ringer på dørene og treffer grosserer på Egenes og skal få de til å stemme nei. Det var rimelig dødfødt, men jeg gikk fra dør til dør og ringte på og prøvde å argumentere og dele ut aviser og annen politisk propaganda. Og den kvelden når vi vant i 72, det tror jeg, da jeg sagt til kona mi òg, selv om jeg gifte med henne, så sier jeg, det er den lykkeligste dagen i mitt liv. Da lå jeg hele natten og sang og jubla. Og syntes dette var en seier for folket, liksom. Vi hadde sagt nei. Vi var enda selvstendige, vi hadde ikke solgt oss. Det syntes jeg var vakkert. Var gleden like stor i 92, altså 20 år etterpå, når du òg var like aktiv, sannsynligvis? Ja, jeg var i hvert fall nesten like aktiv, og gleden var nesten like stor. Selv om jeg har blitt litt pessimistisk med tanke på dette såkalte demokratiet vårt. Folk ser jo at maktmenneskene og politikerne de gjør hva de vil uansett folkeavstemninger og sånt. Som er jo nesten medlem nå, uten å være medlem. Jeg mener, Gro har jo, kan si mye om Gro, men han har vært en effektiv politiker, han. Og han har på en måte klart å melde oss inn i EU, selv om folket sa nei. Hvis vi ser på hva som har skjedd i lokale politiske saker gjennom de siste 25 år, og som folk flest har vært opptatt av, så vil vi finne igjen i avisutklipp på Per Inge sitt navn, der han representerer Venstre, har representert Unge Venstre, og denne bypatriotismen, Per Inge, den må være enormt sterk hos deg. Han er sterke, og det har jo forbindelse med, jeg kunne sikkert, hvis jeg var født i Ålesund, så har jeg sikkert hatt like varme tanker for Ålesund. Men jeg er født og oppvokst i Stavanger, og trives i Stavanger, har stort sett alle vennene mine der, og familien der og sånt. Og jeg tror det er viktig for et menneske å ha en lokal tilhørighet. Altså, føle noe for den lokale kulturen, for dette er røttene mine. Her er jeg født, her skal jeg bo, her skal jeg dø. Og gjøre det beste ut av det, for å si det sånn. Så jeg synes det er veldig viktig å ta vare på Stavanger. Det er viktig å ta vare på leketøy òg. Du har så lenge suslet med tanken om et leketøysmuseum. Kan du fortelle litt om det? Norsk Barnemuseum skal det hette. Og jeg driver og jobber med det. Nå er det jo trist i disse tider at de kommunale midlene har du rablet helt for. Jeg forstår jo heller ikke hvorfor ikke staten kan hive 5 milliarder ekstra inn i eksempelvis eldreomsorg og helsevesen. Jeg forstår ikke logikken der. Men det at staten nå skal spare hundrevis av milliarder kroner, gjør jo at eksempelvis kommunen ikke har råd til å bevilge noe til Norsk Barnemuseum.
Men det er ting på gang. Det er sponsorer som vil ikke gå inn. Så jeg håper at... jeg håpet jo at vi før nyttår skulle ha 100% avklaring økonomisk og nesten kunne sette i sving. Jeg vil tro at om et halvt år så er det finansielle fikset med Barnamuseet, håper jeg. Og at vi da kan begynne ombygging og sånt. Og at vi kan få et museum om et år eller to. Jeg tror det er veldig viktig det å ta vare på. Det skal jo handle om barns oppvekstvilkår. Det skal ikke bare være leketøy, det er en liten del av det. Men hvor mange skal illustrere, vi skal, altså, gamle klasserom skal man ha. Hvordan var gutterrommet i 1966? Hvordan var barnerommet på Strand i 1920 år, og hadde de barnerom? Hvordan var barnerommet på Ledal i 1915? Hva tilbud hadde ungdommen før, hva tilbud har de nå? Hva er det så viktig når det gjelder de tilbud ungdommen får? Hva er det som er på form av livet ditt, hva du trenger? Men blir dette et museum for voksne som har vært barn for 40 år siden, eller er det et museum for barn? Jeg tror faktisk at dette kan bli et av de få museene som har veldig vid appell. Altså besteforeldre vil kunne finne, vil kunne mimre og tenke at sånn var det når jeg vokste opp i 1920, 30 og 40. Og foreldre kunne ta ungene med. Og det, museet skal jo også legge hovedvekt på aktiviteter. Du skal ikke bare gå og se på ting, men du skal få gjøre ting, altså du skal kunne aktivisere deg. Og lære noe via det pedagogisk. Og det her har du gitt vekk hele din samling av leger. Og ja. Den var ikke liten. Nei, jeg har samlet nok så mye leger. Og jeg har prøvd å konsentrere meg om norskprodusert leketøy. Ting som er lagt på Oppstad-fangeleir under kretsfengsel. Lærdal-fabrikker i Stavanger. Masse lokale leketøysprodusenter. Og Rogaland var det fylket der det ble produsert masse leger. Og det var lokal kultur. Det er jo bedre at de gir det vekk enn at det står i kjelleren min, og ingen får se det. Er det mye annet som står i kjelleren din som ingen andre får se? For du samler vel på andre ting enn legetøy, har jeg hørt? Ja, det har jeg samlet på nok så mye forskjellig. Masse sære ting, for så vidt. Beste samlingen min er vel tegneserier. Det har det meste av det som kom ut på norsk. Så har jeg etter hvert, eller vi, har etter hvert en bra samling med ting fra Egersund Fajanse. Fajansefabrikken Egersund, de lagde mye flott og vakkert, synes jeg. Så det har vi samlet en del på. Bob Dylan-plater? Ja, det har jeg vært hektet på. Jeg har nok så mye Bob Dylan. Jeg har vel Beatles komplett, tror jeg. Jeg var jo fullstendig hektet på Beatles en periode. Masse gamle LP-plater, masse gamle single-plater. Ja, ja. Cirka 1000 LP-er og tilsvarende antall singler, kanskje. Så det er mye ting, og det er jeg som systematiker, og det å ha system på all denne driten, det er tidkrevende, det er ikke lett. Du var på Bob Dylan-konsert i Göteborg en gang, og da fikk du store presseoppslag både i Rogalands Avis og Stavanger Aftenblad. Ja, det, jeg husker ikke hva presseoppslaget gikk på, men jeg husker godt jeg reiste på Bob Dylan-konsert i Morris bil, og kone mi var med. Og vi skulle bo billig og bo i telt, og det ga vi opp i det 2-3 netter og tok inn på dyre hoteller på slutten, for det pøsregnet og sånt også. Men jeg synes det var stort å oppleve Bob Dylan live, det må jeg si. Opplevde Stones også i Oslofjord, det var tøft. Hvis vi går tilbake til deg som tryllekunstner, Monsieur M var veldig aktiv i Stavanger i mange år. Ja, ja. Og det navnet også er litt morsomt, synes jeg, for tryllekunstnere er jo generelt sett veldig lite kreative. Så de heter vanligvis Magino, eller Magillo, eller Davido, eller Torello, eller Torell, eller Toreno, eller sånt. Og jeg burde da hette Peringo, Perello, eller sånt. Men så spurte jeg de jeg sammen med på i klassen på Stavanger Katedralskole for gutter om en eller annen kunne komme opp med et godt tryllenavn på meg, kunstnernavn. Så var det en som kom på Monsieur M, 2M-er, det er litt mystisk det, så fikk han 20 kroner for det. Så reiste jeg rundt som tryllekunstner. Det var sånn jeg startet som artist, var som tryllekunstner. Venstremannen Per Inge, han har sittet i Stavanger bystyre. Stavanger Tungmetallforening, ja. Og han har vært med i skolestyret for Venstre, og i kulturstyret. Hva fikk du utrettet der? La meg stille deg de spørsmålene. Tok de andre politikerne deg alvorlig? Ja, det gjorde de etter stund. Det gjorde de faktisk ganske kjapt, synes jeg. Bortsett fra Rettedal, kanskje. Han kalte meg for konsekvent han med håret, sa han om meg. Rettedal. Og jeg mislikte jo Rettedal, selv om jeg ser i ettertid at han var en drivende god politiker. Og har gjort veldig mye bra. Så mislikte den litt sånn autoritære, arrogante måten han drev politikk på og styrte. Men det var ikke mye jeg fikk utrettet. Jeg hylte litt. Og jeg fikk gjerne peke på en del saker som jeg syntes var viktige.
Når det gjelder vedtak og sånt, og få noe gjennom, så fikk jeg ikke gjort noe videre, synes jeg. Men det Stavanger bystyret også er jo et rent samfunnsstyringsorgan. Alle de viktige sakene er avgjort lenge før det kom til bystyret. Så det er jo ikke sånn, hva er dette demokratiet liksom? Jeg skal nevne to saker som du engasjerte deg i, som politiker. Ja. En var at du var for lønnet politikere når de kom, yes. Men du var mot at de tjente for mye. Ja. Det andre var at du leverte inn en såkalt interpellasjon i bystyret mot høytalerreklame på stadion. Hva forhold har du til de tingene i dag? La meg si, når jeg satt i kommunestyret så jobbet jeg 15 timer i uke med å lese sakspapirer og sånt. I tillegg til at jeg var gifte, hadde unger. Fikk ikke 5 euro for det. Og det er vel en av grunnene til at jeg synes kvaliteten på politikere blir dårligere og dårligere. Altså, det er ikke gitt å være politiker. For det første så går hele fritiden vekk i totel og vas. Og så synes du at du får lite gjort som politiker. Og du blir bare utskjeldet. Det er ingen som ringer til politikere og sier at de gjorde en god jobb. De ringer til politikere og skjelder den ut. Og det er veldig utakknemmelig. Og jeg tror hvis politikerne hadde blitt verdsatt høyere, så hadde du fått bedre politikere. Det er mest ingen som ikke sitter på Stortinget lenger engang, for de vet de tjener mye mer enn i private næringsliv. Altså til og med stortingsrepresentanter har lavere lønn enn en vanlig, si en direktør eller en personalsjef i et eller annet selskap. Andre med høytalerreklame gikk jo på at jeg synes jo at fotballkamper, jeg synes allerede da at de begynte utarte at det handler bare om penger. Draktreklame og høytalerreklame der, og buer som selger skjerf og kassetter. Altså selve fotballkampen var allerede da bare blitt en liten del. De allerede da kalte det show, men det var bare blitt en liten del av bildet. Og jeg ble litt kvalmende. Det er en industri nå. Nå kjøper de spillerne og reiser til Tromsø og betaler millioner for spillere og sånt. Og det er blitt butikk i stedet for lek og kos og moro. Viking for meg er ikke viking lenger. Det kunne lyst godt hette Utevalla idrettslag. For det er nesten ikke Stavanger folk på laget. Lokale koloritten har forsvunnet helt vekk. Da jeg var liten kunne du finne en Henning Aamodt på laget. Eller kunne du finne en Egil Klinkenberg som keeper i Vidar. Han bodde rett ned i gata, han var tøft det. Ikke noe lenger. Men, så det du sier nå er at egentlig så er det deg revnende likegyldig om Stavanger har et topplag i fotball, bare de har lokale spillere på laget? Mm. Right. Jeg vil mye heller reise ut og se på Havøen. Eksempelvis enn å se på Viking, men jeg kan ikke se på noen fotballkamper, men Havøen er fra Tananger, og de har en del Tananger-folk der. Men som politiker, Per Inge, ser du ikke viktigheten av å ha et flaggskip på idrettsfronten? Utad? Jeg tror det er veldig få turister som kommer til Stavanger, for det er mer en fotballklubb som heter Viking. Og jeg tror ikke det er ambassadørverksomhet, jeg tror ikke det er så viktig. Jeg tror det har vært mye viktigere å bygge opp Stavanger som kulturby. Oljemuseet tror jeg kan være viktig for Stavanger. Norsk Barnemuseum kan være viktig for Stavanger. Det at man har litteraturfestival, det at man har humorfestival, det at man kan ha majas, det at det er liv å røre på den kulturelle fronten, det er mye videre betydning enn bare idrett. Jeg synes det er mye viktigere om Rogaland Teater enn 11 stykker som bringer en ball. Og jeg tror Rogaland Teater er viktigere for den lokale tilhørigheten og for arbeidet med kultur videre enn vikinge. Eller Ole Klemmesen. Ja, vi skal ikke tvere dette her mer med idrett, for vi vet hva syn Per Inge har på dette. Ja. Det jeg føler jeg kan konstatere allikevel på tampen når det gjelder denne bolken, er at du faktisk var glad i både idrett og viking før penge og dette hysteriet kom inn i bildet. Det var jeg. Jeg gikk fast på vikingkamper. Jeg hadde fast sittplass og kikket på det. Helt en lørdag jeg plutselig fant ut hvorfor gjør jeg dette. Jeg kunne være sammen med kone mi, jeg kunne stå lepper i hagene. Jeg går hjem, siden jeg ikke vært der. Stavangersk lokalhumor var ikke videre påaktet før Løgnaslaget kom inn i bildet. Og Løgnaslaget bante vel veien for at det skulle bli stuerent å snakke stavangersk i resten av landet. Og Stavanger-ensemblet, som også kom på slutten av 70-tallet, var vel også med på å bidra til å gjøre dette lettere? Ja, jeg tror Stavanger-ensemblet startet. Da fikk liksom hele Norge, de var nødt til å høre stavangersk. Og så prøvde de å lytte til dette for å forstå det. Trega deg igjen, hva det betyr. Vi skal trega deg igjen. Så syntes de det var litt artig å høre på, og ikke minst å se på frottyen. Nå løg jo dette her, nå er jeg en spinngal mann. Så jeg tror nok de hjalp Løgnaslaget sånn sett, og vi førte vel det videre.
Per Inge Torkelsen, for 4 år siden så kjøpte du maleriet Sommernatt av Gude for 650 000 kroner. Hvor mye er det verdt i dag? Jeg har ikke anelse. Jeg kjøpte det bildet etter far min var død. Og når vi arvet penger etter han, det var jo langt ifra det beløpet, men det var en god del, så da hadde vi allerede hus og hytta og bil. Og så tenkte jeg at det er et bilde som far min hadde syntes var vakkert. Svært bilde, romantisk, fint, flotte stemning med stranden og Oslofjorden der. Hva det vært i dag, det har jeg ikke anelse om, men det har vel sannsynligvis det ikke vært i verdi, vil jeg tro. Og de påstår at tilsvarende bilder av Gud har gått for over 1 million i London på Sotsby. Men selvfølgelig kan du også gjerne da få 300 000 for det, 200 000, la det gå på auksjon. Men ta jo den hele veggen i stua vår, men jeg synes det er fint. Og jeg ikke minst tenker på farmen hver gang jeg ser det. Det synes jeg er bra. Per Inge, takk for at du tog deg tid til å komme her og snakke med meg i Bokprat. Jeg synes det var kjekt, jeg. Får jeg kanskje nå? Ja, nå får du kanskje. Inne har vi et moderne, velutstyrt konferansesenter med lyse, luftige lokaler. Vi har et historisk miljø og en særegen atmosfære. Det vil nok sette en ekstra spiss på selskapet ditt. Jo, dette er litt annerledes. Sola Strand Hotel. I Sverige er det harde tider for bilinspektørene. Har ni hittat något? Nej, vi har inte hittat något. Ja, men ni måste hitta något, Poga. Jag har inte hittat något heller. Stark dämpa. Jag har checkat varenda jävla del. Oj, men det måste ju finnas något fel att hitta. Hitta. Hallå? Nej, lilla gumman, jag kommer inte hem i natt heller. Ja, jag måste hitta något.